Okej, andra rundan interkrets, G16, ser mot Lillestrøm 3-0. Vad har du att säga om kampen, Fredrik? Syns vi spiller bra hele kampen egentlig. Har god kontroll i den hele kampen og ja, bare spiller hovedkampen, så vinner vi. Ok, Lukas kommer inn andre omgang. Første touchen var det. Skåret nylig et goal. Hva ser du om det, målet? Ja, det var bra. Kanskje litt flaks. Men ja. Var det første touchen? Ja, det var det. Ja. Og hva tenker ni om helgens kamper ned til Sarpsborg? Fredrik? Vi spilte en ganske bra turnering, men vi spilte ganske bra egentlig hele veien, men vi tappte en kamp, to seier og et kamp. Lukas, ja, til helgen venter Sarpsborg i interkrets og NM mot Borgen. Hva tenker du om de kamperne? Det blir spennende det. Tror du det blir Vålerenga-vinst? Ja, alltid Vålerenga-vinst. Bra. Takk så mye.